I dag skal vi repetere mer eller mindre hele kurset. Vi skal bruke alle fire timene I dag på repetisjon. Og vi skal gjøre det på følgende måte. Det eneste vi skal ha foran oss, det formelsamlinga og eventuelt kalkis. Det det vi trenger som aller viktigste I dag. For det det vi får ha med på eksamen, formelsamling. Så det vi skal gjøre da, vi skal starte å gå gjennom formelsamlinga, og så skal vi gå gjennom løsningene, utvalgte oppgaver til løsningene til øvingene. Vi skal se mindre på selve oppgaven, men se først og fremst på løsningene. Og utifra summen av formelsamlingene og løsningene til øvingene, så skal vi sammen skrive inn ekstra kommentarer direkte inn I formelsamlingen som vi har lov å ha med på eksamen. Så det jeg har sagt at det lov å skrive egne notater og sånn I formelsamlingen, det skal vi nå faktisk gjøre sammen. Og det kan jeg si et godt tips for eksamen. Slik at vi har kontroll på formelsamlingen og vet hvor ting står han, og vi legger til de formlene som vi ser vi trenger ofte å skrive dem ned, og vet hvor vi finner dem. Så ta fram pen og formelsamlingen. Så starter vi veldig enkelt med å repetere det store verdensbildet, som veldig enkelt, da, bare for å få en enkel sammen oversikt, som vi har repetert før. Altså verdensbildet I mat 110. Og vi skrev opp 1. Hva var det vi skrev der? Var det 1 og 2a og 2b? Stemmer det? 1 og 2, og så var det A og B. Bare for å få en veldig enkel oversikt først. Når vi får en oppgave I det faget her, så vi ofte I en av disse kategoriene her. Og hva var den første kategorien vi har så på? Observasjoner. Det var den ene situasjonen, og hvilket kapittel det omhandler stort sett? Jeg vil også huske hvordan de empiriske størrelsene som vi har sett på I det kurset her, som dreier seg om observasjoner, rene tellesituasjoner. Hvordan kapittel det dreier seg om? Kapittel 1, ja, stemmer. I all hovedsak. Kapittel 1. Det stemmer. Så den andre hovedkategorien, når vi ferdig med kapittel 1, og ja, det litt mer enn kapittel 1, men hovedsakelig kapittel 1. Så hva var den andre store kategorien? Skal vi se. Hadde vi to eller hadde vi tre store kategorier her? Når vi har skrevet ned dette før, har vi ikke det? Vi hadde to, ja. Greit. Hva var den andre store kategorien? Stokastiske variabler, ja. Stokkvar. Og det en annen måte å tilnærme seg problemet på. Det var stokastiske variabler. Og hva betyr stokastisk hvis vi oversetter det til norsk? Tilfeldig, ja. Bra. Tilfeldig. Og så var det A, og så var det B. Hva var 2A? Tabell, ja, det helt rett. Og det betyr at hvis vi får oppgitt en tabell som for eksempel kan være basert på historiske data, kan være basert på erfaring, det kan være tall vi får utifra
at vi får presentert en stor mängde data, så kan vi håndtere dem utifra bruke tabellene eller de dataene til å predikere fremtiden, eller predikere ting som forventning, usikkerhet, samvariasjon, kovarians og andre ting. Så da kan vi bruke tabell. Det ikke alltid at vi har det tilgjengelig, eller sagt på en annen måte, det kan hende at situasjonen på en elegant måte kan beskrives ved hjelp av en annen tilnærmelse som representerer 2B. Slik at en ting at vi kan ha historiske data, en annen ting at hvis situasjonen sånn at den naturlig kan beskrives under visse betingelser, så kommer vi under 2B. Og hva var 2B? Ja, det helt rett, og kan jeg si høyt så alle hører det. Uttrykk for P av X lik X, eller sagt på en annen måte. Hvis vi har eksplisitte, elementære, velkjente sannsynlighetsfordelinger, så kan det hende at så er det en annen tilnærmelse enn å bruke en tabell. Altså, eksplisitt sannsynlighetsfordeling P av X lik X. Og i den sammenheng så ramser vi opp 4 stykker. Og hva vi har lært om i det kurset her? Binomisk. Hyper. Poisson. Og normalfordeling. Det stemmer. Det de 4. Hvis vi ser på 2A og 2B, hva fordelen og hva ulempa, skal jeg til å si, eller hvilken måte skal vi tilnærme oss? La oss si at vi for eksempel i den situasjonen, og så skal vi regne ut forventning. Hvordan gjør vi det? I prinsipp, altså. Ja, det er helt rett det, og det som ble sagt helt rett fra salen er definisjon fra forventning. For det vi gjør her, det er å bruke definisjonen av forventning, for da må vi gå til jordas opprinnelse. Da gjør vi aldri noe galt, men det er mye arbeid da, forbundet med det. Særlig hvis tabellen er stor. Så blir det mye arbeid, og for så vidt lett å gjøre feil. Men det er ikke noe annet mulighet da, hvis vi er akkurat her i verden. Da må vi bruke definisjonen. E av x er lik, og så en sum, og så må vi summere, og så regne på kalkis. Så det kan være mye arbeid. Og hvis vi skal regne ut variansen, hvordan gjør vi det? Må bruke definisjonen der. Og det er også mye arbeid. Men da går vi tilbake til jordas opprinnelse, da på en måte gjør vi aldri noe galt, men ofte så er det mye arbeid, og det er ikke alltid hensiktsmessig å gå tilbake til verdenshistorien bestandig. Men hvis vi er her da, og hvis vi har fått oppgitt eller argumentert for at en viss situasjon kan beskrives av en eller annen elementær sannsynlighetsfordeling, hvordan regner vi da ut i dette 2B-tilfellet, for eksempel forventninger? Er det mye arbeid? Nei. Hvordan gjør vi det for eksempel i den sammenheng? Nils ganger Petter, og her? Der var det en formel som var litt komplisert, men her da? Lambda bare, ja. Og hva var variansen her? Lambda, ja. Og her da? Forventning? Mye, ja. Og varians var? Sigma i andre. Det er helt rett. Så det er ganske rett frem, ser vi. Da ligger det på en måte innebygd, og vi kan nesten bare lese ut av fordelingen hva variansen er og hva forventningen er. Så der er det ganske lett. Ok.
Hvis vi nå tar opp formelsamlingen alle sammen. Alle tar opp formelsamlingen. Og så skal vi starte med å plukke ut de 4-5 viktigste sidene I formelsamlingen. Vi skal plukke ut de 4-5 viktigste sidene I formelsamlingen sammen. Og der kan dere lage et lite bokmerke av en eller annen slag, slik at vi finner de sidene enkelt. Og hvis vi sammen skal plukke ut de 4-5 viktigste, og så prøver vi å se på det litt sammen, så starter vi helt på børjan på side 1, det bare forsida. Og så blar vi litt gjennom kapittel 1. Det statistiske mål. Og så blar vi videre til kapittel 2, da sannsynlighetsregning. Og så kommer vi til side 28. Kan alle slå opp på side 28. Så skriver vi her, viktige sider I formelsamlingen. Og den første viktige siden, det her, og det 28, stemmer ikke det? Side 28. Der har jeg lyst til at vi skal lage et bokmerke sammen. Så lag et lite elefantøre eller et eller annet bokmerke der, for den bra å ha som oversikt. Ok. Så går vi neste til viktige side, og kapittel 3, det dreier seg om kombinatorikk. Greit, det var urnemodellen og så videre, husker vi. Og så betinget sannsynlighet på kapittel 4, altså når vi vet ting. Det var ekstra opplysninger. Så det tilfeldige variabler, forventning og varians. Forventning og varians, det noe som går igjen I dette kurset her ganske mye. Så forventning og varians, det må vi forvente, skal jeg si, at vi får I flere sammenhenger enn bare øvingene. Og så går vi videre her med ymse formler. Både de skriver her variansetninger. Her regnereglene. På side 48 har vi regnereglene. Og så simultane sannsynlighetsfordelinger på kapittel 6. Det altså når vi har samtidighet, altså og sannsynlighet. Så blar vi litt kovarians der nå. Og der, side 62. Stemmer ikke det? Side 62, så har vi en ny formel. Samling. Eller I tabellform. Og den gir oss en oversikt, og vi skal fylle den litt ut sammen, faktisk. I dag. Ok. Det flere tabeller som viktige? Kapittel 7, det også et gigantkapittel. Og der det mye med elementære fordelingene. Og sant, da vi her I 2b. Kapittel 7 jo 2b. Så her kan vi skrive kapittel 7. Og stokastiske variabler, det gjelder nesten alle andre kapitel. Nesten alle andre kapitel enn igjen, egentlig. Også 7 dreier seg om stokastiske variabler. Har vi noen viktige formler her, så vi burde lage bokmerker på. Det mye formler her, og en del figurer, og det jo bra å ha. Figurer for normalfordeling. Standardisering, tabell kanskje. Den burde vi ha. Det side 81. Side 81. Den burde vi lage et bokmerke på. For den kommer vi nok sikkert til å måtte få bruke. Da har vi to ting. Vi har både tabelloppslag og omvendt tabelloppslag.
Greit, så blar vi videre. Noen formler med G. Med en positiv argument og negativ argument, og det en sammenheng mellom dem. Og der, på side 86, 4, side 86 og side 87, stemmer ikke det at det to former, to sider der? Ja. Så her vil jeg si, lag bokmerke. Dette er de fire sidene, eller fem er det vel, som jeg har lyst vi skal se ekstra nøye på i dag. Så la oss starte på begynnelsen og bla oss litt sammen. Helt fra begynnelsen og starte på side 5. Det dreier seg om beskrivende statistikk, det kapittel 1, og det dreier seg om observasjoner, og da vi her. Og så definerer vi populasjon, utvalg og inferens. Og så deler vi inn i to typer mål. Det ene er lokaliseringsmål, og det andre er spredningsmål. Det helt rett. Og vi kan nevne flere eksempel på spredningsmål, og vi kan nevne flere eksempel på lokaliseringsmål. Gir det mening å snakke om lokaliseringsmål og spredningsmål i den sammenheng? Hva er lokaliseringsmål her? Gjennomsnittet. Det her. Et rent gjennomsnitt, for et gjennomsnitt er uvektet. Forventninger, ja. Det helt rett. Så det bra. Det helt rett det. Så lokaliseringsmålet her, i stokastisk variabelsammenheng, er forventning. Hva er spredningsmålet i stokvaresammenheng? Ja. Det helt rett. Det helt rett. Så hvis vi ser på det her, vi har median og vi har typetall, og der har vi gjennomsnitt på side 6. Det er en av de formlene jeg har lyst til at dere skal huske i hodet. Så hvis vi skal regne ut gjennomsnittet til høyden på dere i klassen her, hva gjør vi da ifølge den formelen? Summere alle høyder, og deretter dele på antallet. Det er helt rett. Er det et vekta eller et uvekta størrelse? De er lik vekta, ja. Det er helt rett. Det var helt rett sagt. De er likt vekta, ja. Så hvor mye vekt har høyden til hver enkelt av dere? Nei, den er ikke 1. 1 over n, ja. 1 n-tedel. Og der n er antall k i dette tilfellet. Antall personer i klassen vår, ja. Det helt rett. Skal vi se. Finns den formelen der, som vi vil at dere skal huske, men vi kan se om den finnes. Finns den noen plass her? Leit og se og si fra til meg hvor dere finner den. Det er bare å skrike ut når dere har funnet hvordan sidetall, x-bar, den formelen der, hvor finner vi den her? 62, ja. Ok. Skal vi gå på side 62.
62. Der en, ja, øverst på side 62. For det dreier seg om, hvis vi ser det her. Så dreier det seg om tyngdepunkt. Og da ser vi at det tyngdepunktet når vi har et visst antall observasjoner. Og det tyngdepunktet når vi har stokastiske variabler. Så det helt rett, sånn som ble sagt her. Tyngdepunkt og lokaliseringsmål og spredningsmål, det gir mening i begge disse verdenene. Begge disse situasjonene. Så gir tyngdepunkt, eller lokaliseringsmål og spredningsmål, det gir mening i begge sammenhenger. Men vi ser at det ene lokaliseringsmålet er litt forskjellig fra det andre. Og hva er forskjellen? Ja, så hvis det ene er likvekta, og det andre er generelt sett ulikvekta. Så hvis dere vil, så kan dere skrive inn det litt her, altså. Skriv det inn, hvis du får plass her, rett under eller noe sånt, så skriv det inn likvekta, ulikvekta. Ok. La oss nå gå tilbake på side 28 og se på den tabellen der. Og side 28, da er vi jo ferdige med både kapittel 1 og kapittel 2. Og da spør jeg dere, hvorfor, og kapittel 1, det dreier seg om x-bar og empirisk kovarians og så videre. Hvorfor står ikke det allerede her? Hvorfor står det ikke x-bar og empirisk kovarians allerede i denne tabellen på side 28? For det at kapittel 1 er jo før 28. Hvorfor har vi ikke skrevet x-bar og sånn her? Og forventning og så videre. For på det tidspunktet så hadde vi ikke lært om forventning. Vi har ikke kommet til stokastiske variabler enn det her. Men det er kanskje, litt unaturlig da, at forventning kommer først på side 62, når vi lærer om det allerede på side 10. Så hvis dere vil, så kan vi liksom skrive det inn her også i tillegg. La oss for eksempel bruke en ruta øverst til høyre her. Den her øverste, og skvise inn, bare for vår egen del, slik at for det her blir så ofte brukt at vi har det både her og her. Slik at vi kan skvise inn x bar er lik 1 over n, summe i lik 1 til n av x i, og e av x er lik summe i 1 til n av x i, p av x lik x i. Hvis dere vil, så kan dere putte inn seg formelen der. Øverst til venstre på hjørnet, side 28. Da har vi de to plasser, og det skader for så vidt ikke. For den bruker vi så ofte at det skader ikke å ha dem. Så putt disse to karene der inn dit. Ok, da har vi kommet til side 6. Vi har satt inn gjennomsnittet. Gjennomsnittet, og da er vi her. Og det som kan sies da, når vi er her i verden, når vi snakker bare om gjennomsnitt,
Da det på en måte litt lite formler, da kan vi ikke gjøre annet enn å bare sette inn I definisjonen og regne på og utføre summen og dele på n. Så I den verden her det for så vidt relativt enkle ting I den forstand at her det ikke 100.000 formler. Her ikke så veldig mange måter å gjøre ting på. Det bare å sette inn og regne. Litt forenklet sagt. Ok. Så kommer vi på spredningsmål. Og der har vi modalprosent, variasjonsbredde og kvartilavvik. Og der har vi noe som heter empirisk varians. Og den formelen viktig. Empirisk varians. Og den står på side, hva står det på side 8, stemmer det? Empirisk varians på side 8, den viktig. Dette et lokaliseringsmål eller spredningsmål? Det et mål på tyngdepunkt eller det et mål på usikkerhet? Spredningsmål, ja, det helt rett. For å regne ut den empiriske variansen som står på tavla her. For å regne ut den da. Hvilken størrelse må vi ha før vi liksom gyver løs og regner på den? Så det en størrelse vi må ha I fanget før vi kan starte å sette inn I formen. Hvilken størrelse må vi ha for å regne ut den da? Vi tror det var rett, men det hørte ikke. Ja. Vi må ha gjennomsnittet x bar, så for å starte å regne denne her, så må vi først ha funnet a. Så vi må først regne ut denne. Og når vi har regnet ut x bar, så må vi putte den inn I den der og regne på den summen. Så vi nødt til å ha denne først. Så vi kan skrive hvis vi vil her. Det var plass til det, ikke det? Skriv pilene, må ha denne først. Må ha denne først. Eller regn ut denne først. Kan vi faktisk skrive. Regn ut denne først. Da neste spørsmål. Står den empiriske kovariansen I ett eller annet sted i den viktige siden I formelsamlingen? Leit og si fra til meg hvilken side og hvor det står av. Det noen som har funnet det allerede. Det feil med 62 eller rett med 62? 62. Der står det gitt. 62. Der står det. Og da spør jeg samme spørsmål som I stad. Eller et analog spørsmål som I stad. Kanskje samme da, mulig I sporte. Usikkerhet og variasjon. Det noe som gir mening å snakke om I begge disse verdenene? Ja, det det. Ser vi analogien og likheten mellom formlene? For hvis vi vil, så kan vi skrive ned følgende. Kan vi skrive ned følgende generelle formel for varians på en litt sånn ikke matematisk måte. Det bare som en huskeregel egentlig, det ikke noe offisiell formel. Men varians, vi skriver ned først, og så kan vi se hvor vi skal putte dine etterpå. Varians lik summen over I lik 1 til n av avvike kvadrert nummer I gange vekt
nummer I. Dere enige I den, ikke den formelen der, vil jeg nesten si, men dere enige I den huskeregelen der? For dette ikke matematikk egentlig, da. Det sånn halv matematikk kanskje. Men det mer som en huskeregel. Men stemmer den huskeregelen der med intuisjonen deres og magefølelsen deres? Det der riktig? Hvordan var det hvis vi hadde en linje, og der alle punkter på linja ligger akkurat på linja, og så skal vi trekke en rett linje? Hva kan vi si om avviket fra linja da? Det null. Og hvis vi ser her, hva avviket her? Hva avviket? Så ved dette avviket. Ser du det? Og hvis vi ser her, på denne formelen, så ser vi at det avviker kvadrert. Det også der. Hvorfor kvadrerer vi? Ikke for å få negative tall. Hvis vi har en linje her, som gjennomsnittet, som her representerer på en måte gjennomsnittet. Og så har vi noen punkt her, og noen der, og noen der. Og så der har vi ett avvik, og der har vi ett avvik, og der har vi et stort avvik, og litt mindre, og der. Og der har vi positivt avvik, negativt, positivt og negativt. Og det her kunne, i teorien, ha slått hverandre ihjel, og vi har fått en størrelse som gir null avvik, selv om vi ser at det ikke avvik her. For den ene pluss, og den andre minus. Men hvis vi kvadrerer da, så forsikrer vi oss om at vi tar alle avvika og legger dem sammen, for da blir det bare positive tall. Derfor kvadrerer vi. Og så ganger vi med vekta, og hva vekta her da? Ja, så dette vekta. Det vekta. Og den lik for alle sammen. Hvorfor har vi 1 over n minus 1, og ikke 1 over n? Hvis vi ser for eksempel på n lik 3, jeg kladder litt her I. N lik 3, så har vi 1, 2, 3, altså 1, 2, 3 her. Hvor mange potensielle av, her har vi ett avvik mellom 1 og 2. Altså her like n lik 3. Der har vi avvik nummer 1. Altså avviket mellom 1 og 2 kan du si. Og her har vi avvik nummer 2 mellom 2 og 3. Hvor mange punkt har vi totalt? Hvor mange avvik har vi totalt? 2, ja. Så på tross av at vi har 3 punkt, så har vi ett avvik her og et annet avvik her, altså 2 avvik kan du si. Så det sånne n-effekter, kan du si, som kan forklares ved det der, jeg tenker ikke vi går så djupt inn I. Men det forklaringen på at det Nils minus 1, og ikke 1 over Nils. Oi, sånn, skal vi se. Der har vi den formelen. Hva avviket han her? Når vi I den verden med stokastiske variabler, og skal regne ut variansen, hvor avviket hen? Det her? Dette avviket? Nei, det vekta. Dette avviket. Hva det avvik I forhold til? Ja, forventninger, ja. Så før vi kan regne ut variansen, hva må vi da ha? Vi må ha forventninger. Så det på samme måte vi skrev at regn ut denne først, så kan vi også her skrive regn ut denne først. Så hvis dere vil, så kan dere skrive regn ut denne først med pil ned på den karen der. Regn ut denne først.
Regn ut denne først. Nå er vi på side 62 I formelsamlinga. Regn ut denne først. Og hvis vi går over til den karen her da. Hva slags pil og tekst vil du ikke ha ned til denne? Regn ut denne først. Akkurat samme. Regn ut denne først. Regn ut denne først. Eller av og til kan det faktisk være oppgitt her. Og da vi ekstra heldige. Ok, alle fått med seg det. Så går vi videre. Ja, vi var på side 8 I formelsamlinga. Da var det altså empirisk varians. Så her kalles variansen empirisk varians. Når vi her. For nå vi tilbake på side 8, og da det her vi empirisk varians. Hva det kalles her da? Hva det usikkerheten kalles her? Det bare varians. Altså her slenger vi på en empirisk foran for å understreke at det her dreier seg om observasjoner, mens her snakker vi om bare varians. Så slenger på ordet empirisk, det hører hjemme I denne verden. Da har vi bare observasjoner, da nesten en tellesituasjon. Ok, og så har vi empirisk standardavvik. Det står fortsatt på side 8 I formelsamlinga. Skal vi skrive ned, hva den generelle sammenhengen mellom varians og standardavvik? Hvis vi skriver på sånn halvnorsk, halvmatematisk. Hva den generelle sammenhengen mellom standardavvik og varians? Japp. Da sier det høyt, så alle hører det, og jeg skriver så godt ned. STD-avvik. Skal vi se. Da skal jeg feilskrive. STD-avvik, det like kvadratrota av varians. Når gjelder dette? Under hvilke forutsetninger gjelder den halvmatematiske formelen der? Altid. Helt rett. Altid. Så nederst på side 8, skriv, her har dere god plass, har dere ikke det? Her. Skriv det her. Sammenhengen mellom varians. Standardavvik og varians. Gjelder den sammenhengen der? I denne verden. Ja. Den generelle sammenhengen der mellom standardavvik og varians, den gjelder I denne verden. Også. Så hvis vi skriver det her ned da, kan vi kanskje skrive ned, for vi har så god plass her, at hvis vi skriver ned her da, at standardavvik SX lik kvadratrota av SX I andre. Det nesten trivielske til å si det, men det veldig greit å ha oversikt over dette. Hvis de skriver ned, men nå blir det litt blanding da. Men nå har vi gått gjennom hele kurset, så nå vi på toppen av haugen, håper jeg. Hvis vi skal skrive ned en tilsvarende sammenheng I denne verden, hvordan blir det da?
Hun kan dere få lov å diktere med. Når vi er i stokastisk variabelverden, hvordan blir den sammenhengen her da? Start på venstre sida. Hva er standardavvik? Hva er standardavvik i stokastisk variabelsammenheng? Generelle symbolet, greske symbolet. Sigma, ja. Av x, ja. En stokastisk variabel. Det lik kvadratrota av, og hva variansen i stokastisk variabelsammenheng generelt? Ja, var x, ja. Så hvis vi skriver noe tall foran her, da, så skriver vi at det her er 1, som betyr at vi er i den verden. Og 2, så er vi i den verden. Da er vi her. Så vi kan kanskje skrive ned det, begge disse formlene her. Disse her kan vi skrive inn her, for her har vi så god plass. Så skriv disse to formlene inn her, da har vi liksom oversikten. Selv om vi ikke lærer om dette her før langt ut i kurset, så vet vi det nå, for nå har vi gått gjennom hele kurset. Skriv det ned der, side 8. Nederst på side 8, da har vi god plass. Veldig god plass har vi der. Ok. Da går vi videre. Statistiske mål med to variabler. Hvor er vi her nå? Nå er vi på side 9, ja. Men hvor er vi her i dette verdensbildet? Hvor er vi her nå i det verdensbildet her? 1, 2a eller 2b? Vi er fortsatt her, ja. Vi er fortsatt her, og vi ser at for å skille empirisk, eller for å skille den ene kovariansen fra den andre, så slenger vi på ordet empirisk i kapittel 1. For da kommer neste spørsmål. Gir det mening å snakke om kovarians i denne verden? Gir det mening å snakke om kovarians i denne verden? Ja, gjør det. Og hva var det vi kalte det der? Hva slags gresk symbol brukte vi? Nei, ikke mye. For det var tyngdepunktet. Dette her kan hjelpe oss nå. Det er lov å bruke hjelpemiddel. La oss se på side... Ja, er det 28? Jeg husker det ikke. La oss prøve, for det er jo ikke så mange alternativer. Vi har i hvert fall et godt bokmerke. Nei, det var ikke på side 28. Da er det sikkert på side 62. Oi, sånn. Se her. Oi, sånn. Der på side 62. Der står det en formel. Her står formelen vår. Og hva er dette et mål på? Hva er dette et mål på? Se gjerne det som står til venstre her. Hva er dette et mål på? SXY. Empirisk kovarians. Hva er det et mål på? Er det et spredningsmål, eller er det et lokaliseringsmål, eller er det noe annet? Mål på samvariasjon. Mål på samvariasjon, ja. Helt rett det. Det er mål hvor mye den ene størrelsen varierer i forhold til den andre. Og hvis vi har pris og etterspørsel, de har jo som regel en sammenheng. Hvis det er lav pris, så blir det stor etterspørsel. Omvendt. Så det er hvor mye den ene størrelsen varierer i forhold til den andre.
Og det her størrelsen I denne verden. Og hvilken verden lever denne her I da? Den lever I denne verden. Men disse formene her lik? De ser noe så forskjellig ut. Og så, hvis vi ser her, da ser vi at disse her ser jo veldig lik. Den formelen der og den formelen, altså disse to formlene. Disse to formlene ser jo veldig like ut. Altså helt analog, bare at den ene har lik vekting, og den andre har ulik vekting. Men disse to formlene her, de ser jo veldig forskjellig ut. Det ser noe så forskjellig ut. Ja, det helt rett. Og det som var så bra at jeg lyst til å si det så alle hører det. Den til høyre kan også skrives som et summetegn, og hvis vi gjør det, kovariansen til x og y, som lik forventning av avviket av den ene ganger avviket av den andre. Altså x minus e av x, gange y minus e av y. Og skrive det her. Og hvis vi skal skrive det her som et summetegn, hva blir det da? Blir det en enkelsum eller blir det en dobbeltsum? Dobbeltsum. Summe y lik 1 til n. Summe j lik 1 til Marius av x i minus e av x gange y i minus e av y gange. Og hva skal jeg gange med? Vekta, ja. Helt rett. Det helt rett, jeg skal gange med vekta, og hva blir vekta I denne sammenheng? Det blir at x lik x vi I, og y lik y j. Skal det være her. X lik x I, og y lik y j. Så hvis dere vil, og hvis dere får plass, dere kanskje flinke å skrive, så kan vi gjerne skvise inn det litt under her. Da får vi kanskje akkurat plass til på side 62, så kan vi skvise inn den formelen her inn på side 62. Helt nederst I den rute her, hvis dere får plass og skriver litt smått. Dobbeltsum. Ja, bra. Han står også på side 83, den formelen der. Det flott. Men det som bra, det å putte den formelen inn I tabellene våre, for da vet vi at vi på en måte finner alt det viktige her. Så skriv det gjerne inn. Den dobbeltsummen nederst på side 62, rett under formelen der, side 62.